heter da Siv Brovold og jobber som lektor ved From videregående skole. Og så er jeg også ressurslærer i FIKS. Så i år så er jeg kontaktlærer og faglærer i naturfag og geografi for en Vg1-klasse som vi har valgt å kalle utforskerklassen. Og på ledersamling for Ås kommune den 24.9. så presenterte jeg hvordan vi har jobba med innføring av ny undervisningsmetodikk i tråd med fagfornyelsen, som inkluderer stor grad av tverrfaglighet og gruppesamarbeid. Bare litt kort om skolen først. Frogn videregående skole, det er en 14 år gammel skole som har organisert skoledagen i fagdager. Det vil si at jeg har mine 5 uketimer i naturfag rett etter hverandre på en og samme dag. Og denne organiseringen har danna grunnlaget for læringsfellesskapet som vi har på skolen vår, der vi har faste fagteammøter en gang i uken per fag for samarbeid. Og skolens visjon, det er å ligge et steg foran. Og den forplikter oss til å være i kontinuerlig endring. Og endringen skal oppleves som framtidsretta, ha sterk relevans til de målene vi har, og være fokusert. Og ikke minst så skal det være motiverende og energigivende å jobbe med. Og alle endringer skal tåle å kunne besvare spørsmålet: gir dette økt læring for våre elever? I 2018 så hadde vi som skole valgt oss ut noen fokusområder som var relasjon, relevans og vurdering. Og ledelsen ønska å starte en arbeidsgruppe av lærere som de kalte utviklingsgruppen, som en sparringspartner i det arbeidet med å utvikle et spennende opplæringstilbud og et godt og trygt skolemiljø og god omdømmebygging. Denne gruppen den besto av 10 lærere, 2 fra hver fagavdeling på skolen. Og gruppa møttes ca. en gang i måneden gjennom året, og medlemmene fikk en liten tidsressurs knytta til arbeidet her. Det ble utarbeida et oppdrag som utviklingsgruppen skulle jobbe med, og de ser dere her, men arbeidet munna bl.a. ut i det å skulle starte en såkalt utforskerklasse på Vg1, studiespesialiserende, for skoleåret 2019-20. Utviklingsgruppa den la til grunn prinsippene fra overordna del og fagfornyelsen, og foreslo å starte med 1 pilotklasse først. Og så å gradvis utvide og til slutt omfatte alle skolens klasser. I år har vi derfor 2 klasser på studiespesialiserende Vg1. Og vi har også 1 klasse på vår såkalte businesslinje, som jobber tverrfaglig og utforskende. Siden videregående skoler som regel er organisert i fag, så måtte det tenkes nytt. Hvilke lærere skulle velges til å undervise en såkalt utforskerklasse? Og vi landa på at dette måtte være lærere som selv ønsket å jobbe på denne måten. Når det gjaldt samarbeidsform, så ble det viktig å tenke klasseteam i stedet for fagteam, sånn som vi tradisjonelt har det, og for å få til det tverrfaglige samarbeidet. Teamplanlegging er heller ingen enkel aktivitet, så organiseringen førte til at vi måtte bygge opp lærernes timeplan på en ny måte enn det vi hadde gjort tidligere. For faglærerne måtte jo ha felles samarbeidstid. Og tradisjonelt så er det sånn at naturfagslærere underviser når norsklærerne har forberedelsestid, og motsatt. Antall lærere som skulle være involvert i klassen, ble det også tenkt på. Hvor mange lærere bør utgjøre et klasseteam?
Og der tenkte vi både på antall, men også hvor mange fagtimer som var involvert. Og i år så har vi et klasseteam med tre lærere som underviser i fem fellesfag på tvers. Det er en lærer som har samfunnskunnskap og engelsk, og så er det en lærer som har norsk, og så er det jeg som har naturfag og geografi. Det måtte også avklares hvordan tilbudet utforsket skulle selges. Skulle elevene ha det søkbart i Vigo-portalen, eller burde de søke først etter at de hadde fått skoleplass på Frogn videregående? Og vi landet på det siste, så alle nye elever til Frogn videregående har de to siste årene fått spørsmål om de kunne tenke seg å gå i utforskerklassen. Og for skoleåret 2019-20 så var det kun fem elever som ønsket seg dette, mens i år så var det 30 elever. I forberedelsen til skoleåret 2019-20 så ble det en del styrende prinsipper etablert. Arbeidet skulle være tverrfaglig i fem fellesfag, norsk, engelsk, samfunnskunnskap, geografi og naturfag. Og undervisningen skulle periodiseres med 3 ukers tverrfaglig arbeid og 3 uker mer tradisjonell fagundervisning i forkant av fellesprosjektene. Det skulle være utforskende arbeidsmetoder og samarbeid i grupper. Og tanken var at dette skulle gi tettere oppfølging fordi det ble jobba i klasseteam ukentlig. For normalt sett så har vi på skolen kun fagteam ukentlig da. Og vi ønska også å drive mer utadrettet virksomhet mot lokalsamfunnet for å ivareta økt relevans. Her er de temaene som vi har valgt ut for årets utforsker. Og disse temaene er valgt etter en gruppering av alle fem fellesfagskompetansemål. Vi har funnet likhetspunkter her da. Så har jeg forsøkt å samle noen utfordringer som man støter på med denne organiseringen. Det må etableres møtepunkter for lærerne i klasseteamet, og det krever mer felles planleggingstid. Det må være vilje til en viss fleksibilitet blant lærerne med tiden de er i klasserommet med elevene, og litt overlapping av undervisningstimer og deltakelse i andres timer er å påregne her. Kontaktnettet måtte også utvikles for å kunne trekke veksler på lokalsamfunn. Og det kreves også at man som lærer er villig til å endre silotenkningen mitt fag og mine elever, og til å tenke våre elever og mer helhetstanke. Og kjerneelementene i fagfornyelsen kan absolutt være til hjelp her. Vi har funnet mye gode overlapp mellom fagene her. Det ble også framhevet fra lærernes side at det var viktig med lærererfaring, at det krevdes mot for å stå trygt i det tverrfaglige arbeidet, som jo er nytt for de fleste elever. Vi har for eksempel startet 2 klasser på studiespesialiserende i år, men det er bare den ene klassens elever som aktivt har ønsket seg utforsker. Så i klassen der ingen aktivt har søkt seg til tverrfaglig samarbeid, har det vært noe frustrasjon rundt gruppesamarbeid. Elevene har gitt uttrykk for at de ønsker mer tradisjonelt, individuelt arbeid, faktisk. Og dette har igjen påvirket lærerne og gjort dem usikre. Så første reaksjon var å korte ned på det tverrfaglige arbeidets varighet. Men vi er jo fortsatt i en tidlig fase av året, så her tenker jeg at det er viktig å være tålmodig og trygg på det vi gjør. Og vi kommer til å løfte dette opp på samarbeidsmøte i lærerteamet nå rett etter høstferien,
sånn at vi kan framstå som samordna og trygge. Lærerne som har mer enn ett års erfaring med utforskeren, de har pekt på flere fordeler ved å jobbe på denne måten. De sier blant annet det oppleves lettere å få både tid og innhold til dybdelæring. De fagoverspennende temaene oppleves mer aktuelle og relevant for elevene. Lærerne får et tettere læringsfellesskap når et produkt skal vurderes av flere lærere og i flere fag. Og det er enklere å organisere undervisning utenfor skolens område. Vi har for eksempel en hel dag satt sammen med kun utforskefag. Lærerne utvider også verktøykassa si når det gjelder arbeidsmåter, metoder og perspektiver, siden man jobber på tvers av fag, og de opplevde at de ble mer kreative. De opplevde også å være tettere på elevene, fordi de jobbet klasseteamvis i stedet for fagteam, og de mente at dette førte til at de så mer av elevenes kompetanser. Dette arbeidet har skapt mye nysgjerrighet blant både lærere og elever på Frogn videregående. Og mange av våre elever forteller at samarbeid på denne måten er uvant, men at de gjerne vil utvikle denne kompetansen. En spørreundersøkelse som ble gjennomført i fjorårets klasse viste at elevene selv mener de blir mer motivert for selvregulert læringsarbeid. Den ga også lærerne tro på at det å jobbe tverrfaglig og utforskende fremmer elevenes kritiske tenkning. Arbeidet vårt fremover blir å forberede fellesfaglærerne våre på denne metodikken. Vi må starte allerede nå i høst dersom vi skal nå målet med å få implementert modellen i alle våre VG1-klasser fra neste høst. Og Bjørn ba meg også om å si noe ekstra om hvordan vi lærerne hjelper elevene til å jobbe utforskende til slutt. Og jeg vil si at en veksling mellom teoretisk og praktisk arbeid er avgjørende for å jobbe utforskende. Så vi er opptatt av å aktivere elevenes forkunnskaper. Og det kan være å gi dem en konkret forberedelse hjemme. For eksempel undersøke eget avfall, eller be dem ta med to produkter til skolen som de mener inneholder karbon. Eller vi kan bruke grubletegninger eller tankekart. Vi ønsker også å bygge opp elevenes evne til å observere. Og her kan vi for eksempel ha en aktivitet der elevene må bruke alle sansene sine, for deretter å få dem til å beskrive det de har observert, og gjerne i stikkordsform, som er naturlig, i hvert fall i naturvitenskapen. Det er også viktig å trene på å dokumentere med navn, dato og tidspunkt. Og her er det mulig å gi da ekstra støtte ved å utvikle for eksempel observasjonsskjemaer. Til slutt så er det avgjørende for elevene å få tid til å reflektere over egne erfaringer. Elever får ikke nødvendigvis kunnskap og forståelse av å bare gjøre noe forsøk. De praktiske aktivitetene må drøftes gjennom teori, og gjerne ved å gi elevene noe å lese, for deretter å diskutere sentrale spørsmål i mindre grupper. Og det kan enten da være egne spørsmål som elevene har, eller det kan være spørsmål som vi lærerne har forberedt. Og en måte å strukturere utforskende undervisning på er å bruke 5E-modellen. 5E-modellen har sin opprinnelse i Biological Sciences Curriculum Study, som er et amerikansk miljø som blant annet utvikler undervisningsopplegg og forsker på undervisning og læring i naturfag. Det har senere da blitt bearbeidet av Naturfagsenteret og NTNU.
Og de fokuserer da på fem faser, og de er oversatt her til norsk. Engasjere, utforske, forklare, utvide og vurdere. Og alle fasene kan forekomme flere ganger underveis i et undervisningsforløp, og det kan også skje i ulik rekkefølge, så det er ikke noe sånn tvangstrøye, denne modellen. En undervisningsøkt kan f.eks. også fokusere kun på én av fasene. Alle fasene inneholder elementer som legger til rette for at elevene kan aktiveres både teoretisk og praktisk, og gjennom dette utvikle kunnskaper, ferdigheter og holdninger som er viktig for handlingskompetanse innenfor bærekraftig utvikling, f.eks. Så engasjerefasen, den kan typisk være en aktivitet der forkunnskapene aktiveres. Utforskerfasen kan være et feltarbeid eller en spørreundersøkelse, intervju. I forklarefasen er det viktig at elevene får kommunisere kunnskapen sin. Og utvidefasen er når elevene får mulighet for å både utdype og utvide kunnskapen sin innenfor et tema. Dybdelæring der sammenhenger knyttes. Eller enten tidligere og ny kunnskap, eller også sammenhenger mellom fag. Vurdering er satt i midten av figuren fordi den skal være en kontinuerlig del av undervisningen og inkluderer at elevene selv vurderer egen læring og forståelse, og også kvaliteten på egne arbeider.